vamos. Diosito. ¡Todo! Evgen Broström. Litt klapp og babb og litt skliding, og da det plutselig Rosenborg som på farta. Ja, får med seg den her da, kan det bli en kjempesjanse etter bare et og et halvt minutt. Klasse! Oi, oi, oi! For en kjempeskål! Målskårer Evgen Broström drar seg ned langs den leggen hans. Får den tilbake til Evgen Broström, drar seg inn. Prøver skudd. Kommer Reitan Sunde igjen. Ut til Evgen Broström. Vil si at man må vinne i sin gruppe for å kunne vinne turneringen. Kommer Rosenborg. Evgen Broström setter den han. Herlig gjort. Slotter slår inn. Men den er det Sundre og Rosenborg som er først på. Her er det mange spillere. Det er 3 mot 2. Kommer 4, det kommer 5. Vårdrenger har så mange spillere med seg. Moen kan satte på farta. Gjør også det mot Broström her. Har flere spillere inn i boksen. RBK. Holte. Går. Og det er faktisk 2-0. Broström blir 2-målskårer. Det er vanvittig bra gjort av den unge RBK-vingen. Født i 2006. Nå har vi 5. Og da kan RBK kontre. Her er nummer 8, Magnus Moen. Moen har spillet med seg på venstre og høyre. Veldig midten. Dette burde stå 1-0, og det gjør det. Det går så lang tid går det. Vi har ikke spilt i et minutt engang før Rosenborg tar... Det er ganske så tydelig, men det blir en fordel. Ned mot dørlinja, når du den? Ja, du gjør det, og blir en corner ut av det. Ja, det er en god ball fra Broholm. Broström her da, 1 mot 1. Drar seg ned mot dørlinja, rykker bra, inn foran mål, heddes vekk, og så, og så, og så. Yes, boys, kjør sånn i. Foran i rom og skje med Stian. Ja! Bra! Der ja! Gå, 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 gå! Gå, gå, gå! Vi med oss med! Yeah.